Her, en til. Der. Der! Ja, bra, Billy. Ja, bra. Ja, det var litt kult, men det var en liten orrhøn som fikk. Ja, det var før, det var... Hva var det? Ja, jeg tror det var orrhønet først der, ja. Ja, dobbelt seg kommer... Skytt! To bak. Daven. Jeg vet ikke. Han er oppe her, helt over. Langt oppe her. Herlig! Herlig! Ligas! Det var spennende! 8! Et stort kull, ass! 8! Ja, det er ventet. Burde det ha blitt flere fugler, da? Jeg skylder på at det er jævlig kaldt på hendene. Ja, det var jævlig kaldt. Det var veldig bra jobb, Billy! Konge! Nå synes Billy. Den satt. Den satt. Herlig. Det var bra med solte på den der da. Stand akkurat når vi setter oss ned til å ta lunsj. Ja, det var herlig, ass. Utrolig bra stand av bildet, ja. Det var digg, altså. Helt perfekt. Jeg så den. Jeg hørte ikke den da, gjorde du? Du, la oss gå opp her da, i tilfelle. Ja, altså det kan jo være den da. Der! Jada! Åja, ikke! Nei, du har ikke, så der ja. Så han satt sammen med den. Og Røna satt sammen med Røya, ja. Det var noe flott, da. Bra, Billy! Penge nå, da.